Aller først en takk til representanten Hansen både for hans innlegg og interpellasjon, og det samme til utenriksministeren. La meg også legge til at innlegget som representanten Haugli holdt var usedvanlig godt, var prinsipielt. Jeg kan si meg aldeles enig i alle hans betraktninger. Så, president, vil jeg si at menneskerettigheter er universelle. Det er og må ligge til grunn de samme holdninger når vi er i rådet og utenfor rådet. Alle mennesker er like mye verdt. Det er ikke geografiske skiller, det er ikke religiøse skiller, eller for den saks skyld andre skiller. Våre holdninger må alltid være det samme, selv om man snakker med store handelspartnere, eller for den saks skyld Europas siste diktatur, Hviterussland. Menneskerettighetsrådet har som oppgave å fremme universell respekt og beskyttelse av alle menneskerettighetene og frihetene for alle mennesker og grupper. Det er da utifra et sånt perspektiv underlig å se på rådets 47 medlemmer, hvor man kan godt si, og jeg tror et parlamentarisk begrep vil være ymse bakgrunn i så måte. For som flere har vært inne på, så er det enkelte land som får mye kritikk, og andre land som i stor grad slipper unna kritikk. Dette gjelder også land som har signert konvensjonen, en konvensjon som er god, som er prinsipiell, og som viser entydig hvordan menneskerettigheter faktisk skal utøves. For ikke fryktelig lenge siden hadde Stortinget en diskusjon knyttet til Burma, en interpellasjon hvor utenriksministeren og meg var i en ørliten polemikk knyttet til hva hans kollega Solheim hadde gjort på sin første reise. Jeg beklaget hvis jeg hadde sagt noe feil. Nå viste det seg at det jeg sa faktisk var korrekt, og la meg si i denne sammenhengen her hva som faktisk da hadde skjedd. I januar 2009 møter Norges bistandsminister Burmas junta. Han møter ingen fra demokratibevegelsen, men han møter ifølge UD selv myndigheter, internasjonale hjelpeorganisasjoner og utenlandske diplomater. Symboleffekten av en slik handling er betydelig. Det samme kan vi si også i forhold til symboleffekten av norsk bistand generelt. Høyre holdt et seminar, også det for ikke lenge siden, med overskriften «Kan bistand fremme respekt for menneskerettigheter?» Det er ikke tvil om at bistanden har en sånn rolle å spille. Et godt eksempel vil være i forhold til for eksempel Etiopia, hvor regimet er såkalte donor darlings som får fabelaktig internasjonal støtte rent økonomisk, men som beveger seg enda lenger bort fra respekt for menneskerettigheter og demokrati, hvor man enten er på innsiden og en del av regimet eller på utsiden, og det på tross av at man leverer gode økonomiske resultater. Det samme i forhold til Kina som et annet eksempel, hvor man ser at Norge, og jeg vil legge til en rekke andre land, er varsomme med sin kritikk av Kina, fordi landet er en så viktig internasjonal handelspartner. Det går til det jeg sa, at man er ikke på utsiden eller på innsiden, man respekterer enten menneskerettigheter, eller så gjør man det ikke, og vår kritikk skal være uansett knyttet til de som ikke respekterer det. Så hadde vi en interpellasjon også om det gjaldt menneskerettighetsdialogene og den rollen de spiller. Jeg vil si mer prinsipielt at det er ekstremt viktig at vi har et menneskerettighetsfokus i alt vi foretar oss, om det er enten i forhold til menneskerettighetsrådet, om det er i forhold til bistand generelt, eller om det er i debatter i Stortinget, så må det å respektere menneskerettigheter være av forrang i forhold til alle andre problemstillinger. Så kan jeg avslutte, president, selv om det egentlig hadde vært en god avslutning det foregående, med ros til utenriksministeren for håndteringen av vår eksaminasjon i Menneskerettighetsrådet. Det er igjen en strålende symboleffekt av at landets utenriksminister møter opp, forsvarer nasjonen i forhold til de spørsmål som kom, var imøtegående i forhold til kritikken, og vi er ikke perfekte.
Vi er ganske gode, men vi er langt ifra perfekte. Og vi må også være åpne, slik utenriksministeren var, for å gjøre endringer slik at vi i vår agering er i tråd med menneskerettighetene og konvensjonen.